Jeg hadde hele tiden en drøm om å være kunstner. Så ja, til tross for alt motstand, så er jeg kunstner nå. Jeg vokste opp i midten av Sudan, i et område i nærheten av Khartoum. Den første følelsen jeg følte at jeg har noe for en mann, var da jeg var 5 år. Det å finne ut at jeg begår en av de største synder i islam, at jeg er ikke sett på som god nok. Jeg brukte veldig mye tid på å tegne, og det hjalp meg med å roe meg, med å sortere mine tanker, og så bruke tid og energi. Det var på en måte naturlig for meg å uttrykke meg gjennom kunst, da. Helt ærlig, jeg følte at hvis jeg fortsatte å bo i Sudan, så ville mitt liv være kortere. Jeg så ingen fremtid, hadde ingen lyst på å leve, jeg hadde ingenting, nesten sånn ingenting å tape. Så tenkte jeg at nå må jeg bare dra. Jeg hadde en drøm hele tiden om å være kunstner, og da jeg kom til Norge, så var det tiden til å realisere drømmen. Det var litt utfordrende, det å klare seg nesten helt alene. Litt sånn i et land som er 5000 kilometer fra hvor du kommer fra. Så jeg var plassert på et asylmottak i nærheten av Harstad. Så fikk jeg oppholdstillatelse og begynte med studiekompetanse, og tenkte at jeg vil komme inn på KHiO fortest mulig. Helst innen 3 år. Og det skjedde. Min inspirasjon er mest fra min barndom. Kontrasten av det å leve i Norge, det gjør veldig mye ting ganske sånn klare. Du får et annet syn av hvordan du for eksempel vokste opp, og hvordan samfunnet er og sånt. Her har jeg den. Så lagde jeg det litt sånn en blanding mellom kvinne- og mannlige jakker. Og på baksiden så tok jeg den klassiske sømmen som de har på hallingsjakker for menn. Under her så er det en tunika som er inspirert av den sudanske motstandsbevegelsen som har kjempet mot kolonimakten. Jeg kunne ikke besøke Sudan før jeg fikk norsk statsborgerskap. Så det var 10 år og 1 måned og 1 dag siden jeg forlatt Sudan. Jeg føler meg rotløs i Norge. Jeg føler meg at jeg har vært alene i veldig mange år. Så hva med hvis noen i familien min dør? Jeg vil at de opplever, at de ser meg som homofil, og at de ser hvor lite det er, hvor lite forandring det var. Ja, jeg kler meg litt annerledes, men jeg er fortsatt samme menneske. Og det vil jeg at de ser. Så jeg må bare dra hjem, uansett det koster. Jeg har fortalt ingen at jeg skulle komme. Det var bare tårer hele veien, liksom. Det er tanter, naboer og alt. Alle var liksom: endelig, du har kommet tilbake. Jeg syns at det er noe av de fineste ting jeg har gjort i hele mitt liv. Jeg kan si det å komme ut av skapet. Fordi nå ser jeg på hvilken påvirkning de hadde på folk, spesielt ungdom, som 17-18-åringer, som sender meg meldinger fra Sudan. Det er veldig mange som lever akkurat samme liv som meg, og enda dårligere. When they relate to my work, I think it is a beautiful thing. Jeg håper og jobber for en dag hvor vi alle kan takle hverandres meninger.
Och speciellt kritik när det gäller traditioner och religion och sånt. Så den dagen jag kan ställa ut mina arbeten i Sudan utan att riskera något, that's a very happy day for me. I'm looking for this kind of days.